av de 11 som har fått karakter hittil for 3 redskap. Etter Tatjana og Grisko skal det bli spennende å få Batyrkinas karakter. Og Tatjana og Grisko på Hviterussland er også god. Bevares, hun er på 20. plass etter 2 redskap. Programmene har jo også litt å si på idrettens utvikling. Hvilken retning dommerne vil at gymnasten skal ta. Ja, skal det være denne modnere, voksnere elegansen til denne jenta for eksempel som skal lønnes? Eller skal det være den mer vanlige smidigheten til Batyrkina? Musikken. Et godt komponert program.